Jeg tenker at vi skal det utvikles med mest mulig like formater, slik at det mulig å kombinere fra mange forskjellige leverandører inn i samme system. Og så må disse læringsressursene brukes der hvor læringen skjer, og det i stor grad innenfor læringsplattformer eller tilsvarende systemer. Og det skal også være mulig da å mest mulig grad dele opp læringsressursene i forskjellige små deler framfor kjempestore pakker som lever i sin egen silo, slik at læreren kan plukke og mikse og lage et system som passer inn i den pedagogiske praksis.